President, barntillegget, så fremmet regjeringen samme forslag som flertallet i uførepensjonsutvalget gjorde. Vedtatt politikk er til forveksling lik det som mindretallet i uførepensjonsutvalget anbefalte. Arbeiderpartiet velger i debatten om barntillegget å sitte på sin høye hest, men heldigvis har jo SV gitt oss et sjeldent innblikk i forhandlingene i den rødgrønne regjeringen. Og vi har jo da sett at Arbeiderpartiets primærstandpunkt var til forveksling lik det denne regjeringen ønsket å fremme. I tillegg til uførepensjonsutvalget så ble barntilleggets utforming problematisert av fordelingsutvalget, og også Brochmann-utvalget anbefalte å justere barnetillegget. I realiteten så er forslaget, det som er vedtatt og det som ble foreslått for så vidt, en fullføring av uførereformen som kom fra den rødgrønne regjeringen. Arbeiderpartiet gir også inntrykk i sine merknader at dette forslaget om barnetillegget skulle gi inndekning til lettelser i formuesskatten for i år. Det er umulig, fordi det forslaget hadde ingen budsjettvirkning i år. Men det er den samme tankegangen, president, som forklarer hvorfor Arbeiderpartiet i dag mangler milliarder i sitt alternative budsjett. Man tror man kan budsjettere med penger man ikke har. I tillegg så velger Arbeiderpartiet, president, i merknadene å kritisere forslagene regjeringen hadde om overgangsstønaden, samtidig som Arbeiderpartiet var enig i mange av forslagene fra regjeringen om overgangsstønaden. Men det er altså noe med kreativ historieskrivning, og Arbeiderpartiet er ganske gode på det. Overgangsstønaden er for øvrig et eksempel på hvor SVs retorikk om kald politikk kan slå fullstendig galt av sted. Den største endringen i overgangsstønaden skjedde på 90-tallet. Da reduserte man ordningen fra 10 år til 3 år. Det var kaldt, det var usosialt, fikk man beskjed om. Men det gjorde altså at flere kom raskere i arbeid. President, den beste sosialpolitikken er at folk har en jobb å gå til. Og det er klart det er riktig, som representanten Andersen sier, at man kan bli syk av fattigdom, eller at man kan bli syk av å stå i utenforskap. Og derfor så krever dette noe av oss. Det krever at vi rydder opp i den usynliggjøringen mange opplevde under den rødgrønne regjeringens implementering av NAV-reformen. For mange er det fremdeles slik at de må vente alt for lenge før de får et tiltak. I systemet sitter en rekke samvittighetsfulle NAV-ansatte som gjør seg godt de kan i et system som også for dem kan være uoversiktlig. Derfor tror jeg flertallets arbeid med å arbeidsrette de tiltakene vi har, og ha en generell opprydding i tiltakssystemet, slik at det blir enklere å finne riktig tiltak til rett person, er utrolig viktig.